Er velkommen. Har Robin jakter videre. Jakter videre med høyre seg over. Han senker motstanderen sin her. Haniyatio senker motstanderen sin allerede etter ett minutt i den tredje runden. Vi får se om Egypten har noe mer å komme på. Se bort på hjørnet. Er ikke så veldig midtvillig til å komme. Her er det kjempemulighet for Karobi til å avgjøre det hele. Og det gjør han der. Vinner på en knockout her, Karobi. Vinner på en knockout. Gjør det som han sa han skulle gjøre. Han kommer tilbake.